Da er vi allerede i gang med andre time om DNS. Dette her er jo kjempegøy. Det var ikke ironi i det hele tatt. Det er litt gøy å på en måte være de få som skjønner hvordan det fungerer, da. Jeg tenker nå at med bakgrunnen i at dere liksom skjønner at alle domenene dyttes inn i et sånt tre, og du begynner øverst og jobber deg nedover treet, så har du på en måte i hvert fall skjønt at det er et hierarki, og så husker du på det her med at det deles opp i zoner, sånn at ansvaret deles ned. Og det som jeg kanskje ikke sa så tydelig da, når jeg sier hvem er det som har ansvaret, så er det selvfølgelig en organisasjon. Så for NO så var det det som het Norid. Men rent teknisk så er det altså navnetjeneren som har ansvaret. Navnetjeneren er rett og slett den programvaren som svarer på spørsmål i DNS-protokollen. Akkurat sånn som i HTTP, så var Apache en webserver som svarte på HTTP-forespørsler. Så navnetjeneren er den som svarer på DNS-forespørsler. Og når man snakker om den som er ansvarlig for en zone, så er det altså navnetjeneren, for navnetjeneren sitter på all informasjonen. Og navnetjeneren sin informasjon, når det er bind, er rett og slett bare en tekstfil. Det skal jo dere få prøve å lage. Når det gjelder TinyDNS, så er det også i prinsippet bare en tekstfil. Så du har på en måte den her gamle host.txt som var for lenge siden, på 60-tallet, den har du fortsatt, bare at den er delt opp og spredd nedover i treet. Og så har den selvfølgelig blitt mye utvidet med at i gamle dager så hadde du bare IP-adresser, men nå har du e-posttjenere, altså MX-oppføringer, og du har reversoppslag som vi skal ta nå, og så videre. Så ja, jeg tenkte jeg skulle prøve, det her er ikke så lett, men jeg tenkte jeg skulle prøve å forklare det her med reversoppslag og hvorfor det fungerer sånn. Nå har jeg tatt eksempel.org peker til 1234, og det er jeg ganske sikker på at den ikke gjør. Nei, definitivt ikke 1234. I dokumentasjon så pleier man å bruke eksempel.org som et eksempel, og hva han faktisk peker til, det bryr man ikke om. Og hvis man da går i nettleseren, jeg vet ikke om det er noen som har gjort det, men du kan gå i nettleseren og skrive eksempel.org eller com og så videre, og så får du opp denne fine meldingen med at dette er et eksempeldomene. Så i dokumentasjon så står det faktisk ganske, om DNS så skal man da bruke eksempel.org, og det finnes også eksempel.no. Som er driftet av Norid, da, selvfølgelig. Men som et eksempel så peker eksempel.org til 1234. Så vi gjør et digg, et DNS-oppslag på eksempel.org, så får vi 1234. Og så gjør vi en reversoppslag, så kommer vi tilbake. Det kan vi jo prøve. Så den reelle IP-adressen var noe helt annet enn det som står på tavla. Digg minus x. Og så ser dere at, det her er jo veldig artig, at den her hadde ikke noe revers. Det kommer ikke noe svar. Og sånn er det med en del adresser. Så det var et godt eksempel. Det er ikke noe krav i DNS at det skal være revers. Så den var den der, ja. Hva skjer hvis vi tar revers på den? Jo, den var lagt inn. I gamle dager så var det der at eksistensen av et reversoppslag betydde kvalitet. At det var et domene man kunne stole på. Nå til dags er det ikke lenger sånn for alle de som har fast IP-adresse fra Kanal Digital eller Altibox eller hva pokker der, har faste IP-adresser. Før så var det såkalte dynamiske IP-adresser, at hver gang du koblet deg til så fikk du en ny IP-adresse. I gamle dager så koblet man seg jo til med telefonen og ISDN og sånne ting, og da fikk du i hvert fall en ny IP-adresse hver gang. Men nå er det sånn at det å ha et reversoppslag, det er veldig, veldig vanlig. Men det vi skulle prøve å beskrive, det var denne biten at hvis vi ser helt nederst her, så spurte jeg altså om reversen til 158.38.82.27, mens det som den faktisk spør om, her hvis vi leser det fra denne enden, så er det ARPA in ADDER, og så kommer 158.38.82. Den har altså snudd om rekkefølgen på IP-adressa. Og så har han hengt på det der. Så det er altså to spørsmål. Hvorfor henger han på in adder arpa?
og hvorfor han snudde IP-adressen. Og det må jo på en måte da dere skjønne. Altså ikke før jeg har forklart det, men når jeg har forklart det i alle fall. Så la oss svare på det enkle spørsmålet først. Hvorfor har han den der in-adder-arpa? Jo, det er for å skille den fra et vanlig domenenavn. Du kunne jo sett for deg at det var et domenenavn som het 27.82.38.158, og så kom det himolde.no. Du kan jo ha tall i et domenenavn. Det er ingen som hindrer deg i det. Men det er rett og slett sånn at den biten der, den er reservert for reversoppslag. Så det er rett og slett så enkelt at når du ser det der, så betyr det at dette er et reversoppslag. Ikke noe annet enn det. Det er ikke noe, egentlig ikke noe spennende i det hele tatt. Det kunne stått reverse DNS der, så det hadde vært mye lettere å skjønne. Av historiske grunner så var det sånn det var. Og så har man beholdt det. Så det var den ene biten, altså for å si fra at det er reversoppslag. Den andre biten er hvorfor snur vi denne greiene her. Og da må vi se litt på den her. Så eksempel.org. For å finne rota av den her, så går vi til enden av domenenavnet, og så leser vi oss tilbake. Så org er den viktigste biten, det er toppnivå, og så kommer du på andre nivå, eventuelt tredje nivå, og så videre. Så den viktigste biten kommer sist. I en IP-adresse så er det motsatt. En IP-adresse, den leses herifra. Det er den første inndelingen, det er toppnivå. Så kommer neste, og så neste, og så neste. Så det er rett og slett at IP-adressen er bygd opp motsatt av et domenenavn. Så hvis du skal tegne, det dere må rett og slett prøve å tenke på, det er at hvis du skal tegne opp et tre med IP-adresser, så må du tegne det opp med motsatt rekkefølge. Tegner du med domenenavn, så begynner du bakerst, skriver det øverst, og så går du det nedover. Gjør du med en IP-adresse, så må du begynne først. Og derfor så snur du det om når du gjør domeneoppslaget. For domeneoppslaget, det har et sånt virkelighetsbilde av et tre som ser sånn ut. Så hvis du ikke snur det om, så vil den ikke klart å få den til. Og hvorfor er det sånn? Jo, hvis du ser på den her for kvalitet.himmelen, så er den her biten til hit, de tre første oktettene, det danner et subnett av internett som Høgskolen i Molde eier. Så det her er grovoppdelingen, og så er det masse, masse rusk under her. Så det betyr altså at det her er toppnivået, andre nivået, tredje nivået, fjerde nivået. Mens på domenenavnet så er det altså NO som er toppnivået, himolde som er andre, og kvalitet som er tredje. Got it? At det er bare rekkefølgen av hva som er viktig som har byttet om. Og begge deler må passe inn i et sånt tre. Så en måte å få det her til å for virkelig skjønne det her, det er å begynne å tegne opp tre for noen IP-adresser i stedet for, hvis man har lyst. Det kan man godt gjøre. Det som er så fint med de her IP-adressene, det er at der vet du nøyaktig hvor mange det er på hvert nivå. Det er 255 på hver. Fordi at det har noe med hvordan nettadressen er bygd opp. Det vet dere. At hver sånn oktett som vi har borte, være fire oktetter, de går fra 0 til 255. Det er begrensningen på hver bit av IP-adressen, 0 til 255. Og det der er ikke sånn som vi har del av kurset. Det kunne vi kanskje hatt, men det er sånn typisk som du vil ha til et annet kurs som ville handle om oppbygging av nettverk og sånne ting. Det hadde vi før, da hadde vi Cisco-kurs her på huset. Men det har vi ikke lenger. Jeg fikk bare en sånn dårlig følelse at jeg hadde glemt å ta opp, men det så som det puttret gikk. Ok, så nå har jeg i hvert fall prøvd og forklare dere hvorfor det går motsatt vei. Det er ikke sikkert at dere blir enige i løpet av den timen her om at det er fornuftig, men hvis dere drømmer om det her, drømmer om IP-adresser og domenenavn i natt, så blir det bra. Og da tror jeg vi er klar for verktøy. Så de vi har brukt så langt, det er de to første her. DIGG altså, som altså er et verktøy som snakker DNS-protokoll. Og hvis du sier alfakrøll, så kan du gi navnet eller IP-adressen på en navnekjenner. Og så gir du navnet, og så gir du type bak. Hvis du ikke gir type bak, så blir det alltid A, som er standard. Så det må vi jo vise en gang. Caps lock, ja. Greit.
Jeg skriver short bak for at det ikke skal bli så mye output. Så hvis du skriver bare digdb.no uten noe bak, så får du A-oppslaget. Hvis du skriver A bak, så får du også A. Hvis du har lyst til å ha noe annet, så må du faktisk da skrive det. Så hvis du har lyst til å vite navnetjenerne til dagbladet.no, den zonen, så kan du skrive NS. Så ser du at dagbladet.no, de har satt bort navnetjenerne til et firma som heter Basefarm. Godt etablert internettleverandør, sikkert i hele Norge, opprinnelig på Østlandet. Lurer du på hvilke de har som navnetjenere hvis du skal sende e-post til Dagbladet? MX? Ok, de har satt bort jobben til Microsoft. De bruker Outlook.com. Det er ikke helt sikkert at det der er sant, for det, som det du ser der, det er spambeskyttelsen. Det kan tenkes at de drifter sin egen navnekjenne, egen e-postkjenne bak det der igjen, men det kan ikke vi vite noe om. Og så kommer det som Artix da. Hva har de av tekstoppføringer for sitt domene? Og det er ikke godt å si. De av dere som har driftet, og det er bare meg, men jeg har driftet en del, jeg vet at det der er Microsoft sin verifisering at man vinner. Så det her er Microsoft, det er nøkkelen, og det er like. Og den der, og det tallet der er et unikt tall for ditt abonnement. Tilsvarende har du for Google. Så hvis vi, for moros skyld, jeg tror at Høgskolen i Molde har solgt sjela si til begge deler, men i alle fall til Google. Yes, jeg hadde rett. Så her ser du verifiseringen for Microsoft, og så ser du verifiseringen for Google. Den er ikke så lett og så vanskelig å unngå å skjønne. Google Site Verification. Og litt lenger nøkkel hos de da. Det har ikke så mye å si, men poenget er bare at sånn fungerer det. Og siden vi stoler på DNS, altså navnetjenerne er så viktig, så kan vi gjøre det derfor å identifisere at vi eier zonen. Og det er så banalt som det her at når du setter opp en sånn tjeneste hos Google eller Microsoft, så sier de fra til deg, for å verifisere at du eier dette domenet, legg inn den verdien der i tekstoppføringen. Ja, så gjør du det, og så virker det. Banalt enkelt. Så de her to tingene er to tekstoppføringer. Det er ikke én tekstoppføring med all teksten, men det er to tekstoppføringer, så du kan ha så mange sånne du vil. Nå henger nettet litt her. Mens vi venter på det, så kan vi jo... Nei. Kan ikke dette ut helt? Ja, de som ser på opptak, da, de ser masse fint nå, men vi som sitter i forelesningsrommet, vi ser ingenting nå, så vi får se om de våkner til liv. Eller om vi må koble... Da har jeg ikke så veldig lyst til å nappe den ut heller, for da blir det så rar oppløsning. Slå den seg av på tid, kanskje? Nå mister de på opptaketingen. Nå er opptaket svart, og så prøver jeg å bytte tilbake til... Nå ser alle. Nå ser vi både i rommet og på opptak. Det er veldig, veldig bra. Så nå har vi snakket om DIGG, og den vanligste oppslaget, det er altså et vanlig DNS-oppslag, og vi har snakket masse om typer. Og den artigste er jo tekst, for der er det masse... Det virker jo som det er hemmelig informasjon, men det er jo ikke hemmelig. Men den er i hvert fall for å verifisere. Vi kan gjøre det reversoppslag med minus X foran, og det er egentlig det dere trenger å kunne. Men de verktøyene som de snakker om i læreboka, som kommer fra han Daniel J. Bernstein sin DNS-pakke, den som heter DJBDNS, den har tre andre kommandoer. Så DNS-IP, det er det samme som vanlig DIGG. DNS-Q, det er den som lar deg gjøre forskjellige typer. Og så DNS-Name er det samme som et reversoppslag. Det er helt i orden at dere har glemt det der i det øyeblikket jeg har sagt det. Så lenge dere kan bruke DIGG, så er hele verden fornøyd med dere som IT-folk. Så det er helt greit. Tjenere, dette er det vi skal gjennom. Dere skal lære å sette opp en zone i bind. Da er det heldigvis sånn at når du gjør det, så starter du ikke fra en helt tom fil.
du tar utgangspunkt i en, holdt på å si, en mal, og så endrer du den til ditt, etter ditt behov. Men det er standarden. Det er faktisk såpass standard at hvis det er et annet selskap som tar over ansvaret for domenet, og du skal utveksle informasjonen, så sender man bind-filen i sitt format. Selv om det faktisk går an å gjøre zoneoverføringer i DNS-protokollen, men man bruker faktisk bind-formatet, for det er det som er standarden. Og det der står ganske godt beskrevet i læreboka, så det pleier jeg ikke å forelese. Men vi pleier å bruke mye tid på det på labben. Og som nødvendig så kjører jeg en liten demonstrasjon der som jeg tar opp. Men jeg går ikke bruker to timer på å forelese om det. Så skal vi være innom de to første verktøyene her. TinyDNS og DNS Cache. Og det her er litt viktig. Det er at det som han har gjort, det her er samme mannen som har skrevet Qmail, det er at han har delt opp de to verktøyene i to ting. Altså bind, det er en mellomlagrende og rekursiv, mellomlagrende og autoritativ navnekjenner i ett. Den kan både fungere som ansvarlig for en zone, men det kan også mellomlagre sånn som det blir effektivt i din egen bedrift. Den gjør begge deler. Men den andre her så er delt opp. Så TinyDNS er den autoritative navnekjenneren, altså den som sitter på informasjonen for zonen din, mens DNS Cache, som dere skjønner av navnet, den er mellomlagrende og skal brukes internt i bedriften for at det skal gå fortere og komme seg ut på nett. Bind gjør begge deler, den andre er delt opp. Den siste der, AXFRDNS, det er et verktøy for å overføre zoner. Og hva trenger vi det til da? Jo, det er passende å si det nå. Jeg snakket jo om at for at det skulle fungere, så var det krav om minst to navnekjennere. Ikke sant? Mange har flere. Så hvordan holder du de ved like? Hvis navnekjeneren, eller zonen er definert av en tekstfil, da skjønner jo dere at den banale måten å gjøre det på, det er å gå inn på hver enkelt server. La oss si at du har 10 av de, så går du inn på de 10 serverene, så redigerer du den tekstfilen, akkurat sånn som dere redigerte av Parse. Så gjør du det på alle ti serverene, og håper for Guds skyld at du gjorde det likt. Ja, dere skjønner hva jeg legger opp til, at det der er veldig dumt. Så det du gjør, det er at du i DNS, for zonen din, så har du en som er master, navnekjenner, det heter master, og så de andre, de er da slaver. Og da er det sånn at det er to varianter. Det ene er at masteren kan tvinge zona si og overføre den til slavene, eller slavene kan spørre masteren innimellom. Har du fått noen ny informasjon, eller? Om zonen min? Har du fått noen ny informasjon? Og så hvis masteren da har fått det, så får du det tilbake. Så den der utvekslingen av informasjon mellom master og slave, det kalles zoneoverføring. Og den der AXFRDNS, det er et verktøy for å gjøre det. Bind har det selvfølgelig integrert i seg selv. Så Bind er et, hva skal jeg si, monolittisk DNS-tjenest som gjør alt, mens den som han Bernstein skrev, der er det delt opp i småverktøy. Akkurat som han gjorde for Qmail. Det er hans måte å skrive sikker og god programvare på. Vi skal lære om de to første. TinyDNS og DNS Cache. Vi skal ikke engang ta bort de. Den zoneoverføringsbiten. Jeg vil jo at dere skal bli skittende på hendene, som det heter. Altså dere skal prøve ting, men det får noe være grenser. Så vi nøyer oss med å klare å sette opp bind og TinyDNS og DNS Cache. Det er mer enn nok, tro meg. Så den oppleggen som jeg legger ut nå senere i uka, hvis dere utsetter den til den siste uka, liksom 3 dager før, så er det garantert at dere ikke blir ferdig. Jeg bare sier ifra, alle sammen, det går ikke. Dere må begynne å putle med den med en gang jeg legger den ut. Der er det så mye å sette seg inn i, og dessverre så mye som kan gå gærent. Så, mark my words. Ikke 3 dager før fristen. Dere skal få mer enn de vanlige 2 ukene på å løse den. Det er ikke det som er poenget, men det går ikke an å utsette det. Det må begynne nå. Yes, ferdig. Da har jeg litt tid til å vise dere DNS Cache. For jeg sa jo at jeg har ikke tenkt å vise dere bind og TinyDNS. Det står godt beskrevet i læreboka. Men DNS Cache er litt artig fordi at den er mellomlagrende. Og så får dere sett det én gang da, hvordan man gjør det her. Så det som dere vil se i obliggen, det er at jeg linker til de her tipsene mine. Så her ser dere at det er en sånn tipsedings for Daemon Tools, som vi nå skal begynne å bruke.
Så nå skal dere lære å bruke Daemon Tools. Dere slapp det når vi hadde QML. Da brukte dere bare QML-kontroll. Nå skal vi lære Daemon Tools sammen med det her. Det står litt om DNS cache. Det er det vi skal gjøre nå. Og så står det litt om den her DJB-DNS, som dere ikke finner med apt-get eller aptitude. Den må installeres på samme måte som dere gjorde med Easy Mailing List. Altså at dere må søke den opp, laste ned med VGET, og så kjøre det på G-I og navnet på fila. Og så ser dere at for å spare dere noen klikk, så kan dere gå direkte til den lenka der. Jeg kan jo bare vise akkurat det da. Open link. Og her er det da bare å velge seg en eller annen speil. Hvis man da er i Norge, så er det lurt å ta den der. Copy link location, og så går du da til her, og så sier du VGET den adressen, og laster ned. Akkurat sånn som dere gjorde for Easy Mailing List, så hvis dere har glemt det, så kan dere gå tilbake til notatene dere, eller whatever. Jeg har gjort det tidligere i uka, bare for å teste at det fortsatt fungerer, og det er jo lurt da. Så jeg vet det virker. Så den har jeg installert. Og så tror jeg skal bli root nå. Greit. Så det betyr at etter at jeg har installert den, så er det for eksempel et verktøy som heter DNS Cache Conf. Det er på plass. Så det er det vi skal bruke. Så alle de her, eller de to verktøyene, Tiny DNS og DNS Cache, de virker på den måten at du konfigurerer de med de verktøyene, og så starter du de opp med Daemon Tools. Nå er det jo sånn at Daemon Tools vil som regel starte det opp av seg selv, men det kan vi sjekke. Men vi har ikke installert Daemon Tools, så vi kan, må bare gjøre det først. Eller det er egentlig ikke helt sant. Vi har installert Daemon Tools uten at dere vet det, men ikke Daemon Tools run. Og det er den vi skal ha. Dere husker med QML så skulle vi ha QML run, og det er samme her også. Hvis du nå sier pluss på den, så får du den her irriterende konflikt med run it, som dere ikke har lært noe om, men det er det som var brukt i stedet for Daemon Tools. Hvis dere ikke har lyst til å, dere ikke husker denne dialogen med å trykke på next for å få forslaget til hva som skal gjøres og så videre, så tar dere bare å gå vekk fra aptitude, og så bruker dere apt-get install i stedet for. Sifra hvis jeg skriver Daemon Tools, bedre nå kanskje. Og der står det at run it vil bli fjernet, for den var i konflikt. Så apt-get den bare forteller oss hva vi skal gjøre, uten at vi tenker. Greit. Så inni her nå, inni en mappe, vi kan godt ta litt opp sånn, bare si fra hvis dere ikke ser. Lærebok, dette er litt viktig, og i alle de tipsene jeg har skrevet så gjentar jeg det her til det uendelige, men læreboka snakker om en mappe som heter skråstrek service. I Debian så heter den skråstrek etc skråstrek service. Dette var så nøye at jeg faktisk sa skråstrek for første gang i kurset, tror jeg, siden jeg sluttet å si det. Så hver gang dere leser i læreboka at det står skråstrek service, så betyr det altså skråstrek etc skråstrek service. Og grunnen til det er at i Debian så har vi konfigurasjonen i etc-mappa, så vi kan ikke ha en service ned på rotnivået. Men ellers er faktisk alt som står i læreboka riktig. Hvis vi har lyst til å teste noe om det her svstat, det er det verktøy for å sjekke statusen for et program som er kontrollert av Daemon Tools. Og da tar du, nå forsvant det vel for dere, men kanskje det kommer tilbake, der ja. Så da ser dere at den har vært oppe i 82 sekunder. Så svstat gir deg statusen, og da gir du altså bare navnet på den mappa som hvor tjenesten ligger. Så enkelt som det. Og du ser at den er fortsatt kjørt. Hvorfor har den kjørt så kort? Jo, det var fordi at når jeg bytta fra run it til Daemon Tools, så stoppet han QML, og så startet han det opp igjen. Så svstat gir deg statusen. SVC, SV control, den gir deg muligheten til å starte og stoppe.
Hvilket annet verktøy har vi brukt i kurset? Jo, vi har brukt service. Service, Apache 2, start, stopp og reload og så videre. For Daemon Tool så heter det altså ikke det lenger. Da heter det svstat eller svc-d for å ta det ned. Og så kommer det ingen tilbakemelding, så hvis vi lurer på om det skjedde noe, så svstat. Og da vil den, og det her synes jeg er litt fint da, altså Daemon Tools er faktisk ganske bra, det er at den forteller meg hvor lenge den har vært nede. Altså hvis du har tatt ned noe med service, tar ned Apache, en eller annen har gjort det ved et uheld, så vet du ikke om det har vært nede i 14 dager eller 14 sekunder. Du vet det da, men det er ikke så tydelig som her. Du kan finne det ut. 26 sekunder og så videre. Hvis du skal ta det opp igjen, så er det up. U. Og det er det jeg forventer at dere kan. Ok? svstat, svc, up and down. Svc tar flere kommandoer enn det, men det er ikke så nøye. Dere klarer dere fint med de der. Og en annen ting som er utrolig kult med Daemon Tools, men også veldig irriterende, det er at hvis et program går ned, det slutter å kjøre, så vil Daemon Tools prøve å starte det opp igjen. Mens hvis Apache, da, som er kontrollert av service, hvis Apache stopper å gå, så vil den bare være helt nede. Men Daemon Tools, den vil prøve å starte det opp igjen. Det er et program som er utrolig god til å holde ting opp og gå. Men selvfølgelig, hvis det er syntaksfeil i konfigurasjonen, så vil den jo bare prøve å starte opp, og så stopper det, og starte, og stoppe, og starte, og stoppe. Ok, så det var Daemon Tools. Caps lock igjen. Da skal vi ta DNS cache conf. Dette er beskrevet i læreboka, men vi klarer å gjøre det live også. Hvis du bare skriver DNS cache conf og enter, så får du opp den der hvordan du skal bruke den. Så du skal altså kjøre kommandonavnet selvfølgelig, og så en konto, og så en loggekonto, og så navnet på konfigurasjonsmappa. Og hvis du vil at denne DNS cache skal virke globalt i nettverket ditt, eller kanskje til og med for folk utenfor nettverket ditt, så oppgir du den offentlige IP-adressen din. Hvis du bare vil at den skal virke lokalt på din egen maskin, så trenger du ikke inn noe som helst. Så det som mangler, det er de her kontoene. Og det forstår de i læreboka. Og de kunne du egentlig ha diktet opp selv, bare gitt de noen navn, men jeg skal bruke det samme som i læreboka. UserAdd, minus S, det forteller hvilket skall, eller hvilket skjell som de skal bruke. Og dere bruker bash, ikke sant? Alle sammen av dere har det som standard, det som vi har i bakgrunnen her som tolker. Bin false, det betyr rett og slett at den brukeren der ikke har noe skall. Bin false er et og slett et program som returnerer usann hele tiden. Og det gjør at den personen ikke kan logge inn. Fordi kontoene her, de er ikke ment for vanlige brukere for å logge inn på maskiner. De er ment for å kontrollere DNS cache. Og de navnene som han har foreslått, det er den store G-en, og så DNS, og så for den logkontoen så heter det log. Og så tar vi det samme, DNS, og så det er navnet på programmet, DNS cache. Så den store G-en, det er rett og slett bare en konvensjon. Det er ikke noen grunn til det. Og det her, jeg kunne kalt de kontoene her for Per og Paul hvis dere hadde lyst til, men det hadde vært litt forvirrende, så derfor så følger jeg læreboka. Cache-conf, så da skal det første være kontoen, og det neste skal være loggekontoen. Og så er det mappa hvor konfigurasjonen havner. Er det der riktig plass? Det er en som rister på hodet. Hvor ville du hatt den? Ja, nei, det er bra forslag, men jeg hadde det til konfigurasjon, vet du. Alt som er konfigurasjon havner i ETC. Men det viktigste var du egentlig inne på at på Linux-maskinen så putter du ingenting på rota. Rota er ferdig definert. Det er litt sånn som på Windows. Du putter veldig sjeldent noe på C. Du putter det et eller annet. Ja, det er av og til man gjør det, men man gjør det veldig sjeldent i alle fall. Enten så havner du under Programs, eller så havner du under Users, eller et eller annet sted, men ikke på selve rota. Og det skal vi ikke gjøre der heller. Så konfigurasjonen til DNS cache, den er det fornuftige å putte i ETC DNS cache. Akkurat sånn som ETC Apache 2 var for Apache. Så nå har vi satt opp. Nå har vi ferdig konfigurert. Yay!
Nei, det var ikke vanskelig. Du kan ta, hvis du lurer på hva den har lagd, så kan du ta en find. Da lister den opp alle filene som er der. Og en ting som det, hvis dere ser nedover her, så har den en fil som heter run, og så har den en mappe som heter root, og inni der så er IP-adressen definert. Det der er rett og slett IP-adressen den kjører på. Og 127.0.0.1, det er localhost. Det er rett og slett bare en definisjon, så det vil dere se mange steder på nett også. Så det betyr at den kjører lokalt. Den virker bare på denne serveren her. Hva er det som er inne i her da, må tro? Det der er også en fil. Skal vi ta opp den? Kjenner dere igjen de der 13 IP-adressene, eller? DNS cache, for at det skal fungere, har sine egne, har en egen liste over rottjenerne i DNS. Den må ha det, hvis ikke så funker det ikke. Den kan ikke basere seg på at noen andre forteller det til den. Er det noe mer spennende her nede? Jo, det er litt rann om miljø, men ikke noe sånt som vi trenger å bry oss om nå. Så hvordan får vi det her til å starte opp? Jo, da passer vi på at den konfigurasjonsmappen her blir tilgjengelig i servicemappen. Og det her står i læreboka, men altså konfigurasjonsmappen, den lenker vi ned sånn som den havner i service. Og før jeg kjører den kommandoen der, skal jeg avbryte litt. Skal jeg bare vise dere hva som ligger i ETC Service akkurat nå. De her filene eller mappene som vi var på i USA, vi ser nå at de bare er symboliske lenker til andre konfigurasjonsmapper. Når vi nå tar den her, jeg gidder ikke skrive det på nytt. Når vi tar den der nå, så vil hvis vi tar en LS igjen, så vil vi se at den har dukket opp. DNS cache, den peker til den mappa som vi nettopp lagde. Og hvis vi nå bare prater inntil 5 sekunder, så vil vanligvis Daemon Tools oppdage det der av seg selv. Nå tror jeg at jeg pratet i 5 sekunder, så tar jeg en svstat, etc service, DNS cache. Yes, jeg pratet mye mer enn 5 sekunder, tydeligvis. Så det der er det eneste som trengs. Dere konfigurerer det opp, lager den symboliske lenka der, bang! Så er tjenesten opp og går. Det er utrolig fascinerende, og den der kan vi da styre på samme måte med SVC down, hvis vi vil, ETC service, DNS cache, og hvis vi da sjekker status, så er den nede. Og så sier den fra at den vanligvis er oppe, så dette er vanligvis noe som fungerer. Og nå kommer høydepunktet av forelesningen. Nå skal vi bruke denne nye navnetjeneren vår. Hvis vi gjør et vanlig oppslag på db.no, så ser dere at den vi spør, det er altså den IP-adressen der, som var hyse eller ulke, som står nede i kjelleren her på huset. Ok? Derfor så går det ganske fort. Men nå har vi altså installert en som er på samme maskin. Den er på vår egen server, så den bør være enda raskere. Og da vet dere at vi kan si, vi kan spørre den IP-adressen, altså localhost, om dagblad.no. Så nå spør vi ikke lenger høyskolen eller Uninett sin navnetjeneste, nå spør vi den DNS-cache som vi nettopp installerte. Oi, det der var litt kjipt. 408 millisekunder, ja. På ett DNS-oppslag. Hvorfor det? Yes, det er helt riktig, som du sier. Den måtte ut og gå gjennom hele treet. Riktig nok så var det her ikke så langt å gå, for det var bare 2 nivåer, db.no, men den måtte gå ut. Men det her påstår jo å være en mellomlagrende navnetjener, så da bør det jo gå fortere neste gang. 0 millisekund. Fordi at da er det lagret lokalt. Skjønner dere det nå? Nå håper jeg dere skjønner hvordan det funker. Så uten de her mellomlagrende navnetjenerne, så her var det altså et halvt sekund bare for å finne db.no. Og så har en nettside, den har typisk bilder fra ett domene, og så har den reklame fra et annet domene. Så at det tar 5 sekunder bare på domene, altså DNS-oppslaget uten mellomlagring, det er helt sikkert. Så det her må på plass for at det skal funke. Så hvis vi nå har lyst til å bruke denne hele tiden, så er det en fil på alle Linux-maskiner som heter resolve.conf. Og det her har jeg satt opp for dere før dere fikk maskinene. Der står det rett og slett hvilke maskiner man skal spørre om DNS. Så her står de her 2 IP-adressene til Hyse og Ulke. Så nå kan jeg legge til
min egen. Og så kan jeg kommentere ut de her hvis jeg vil. Så hvis jeg nå tar en digg uten å si noe. I sted når jeg gjorde det sånn, så ble jeg jo spurt den der 158 bla bla bla. Men nå ser dere at den spør 127.0.01. Og det her er en ganske god test da. Og når ting plutselig slutter å virke, det kommer til å skje for dere i løpet av den obligen, så er det DNS som dere har tuklet med. Og hvis dere da skal berge dere for å for eksempel klare å installere ting eller gjøre noe som helst, så går dere tilbake hit og aktiverer de to som opprinnelig var der. Det er veldig dumt å slette de to linjene, for det at du klarer faktisk å ødelegge DNS-cache sånn som det ikke virker. Da er det jo bare å installere den på nytt og slette alle mappene og sånt, det er ikke det altså, men det er lurt å ta vare på den sånn som det var. Ja, er det noe mer å si? Ja, det der er en mobiltelefon, det er ikke meg faktisk. Det kan være min mobiltelefon for den saks skyld. Det var litt irriterende da. Se om det er min. Nei, jeg tror ikke det. Whatever. Det siste vi skal ta, det er hvordan er denne mellomlagringen styrt. Ser dere det tallet der? Ja, det gjør dere selvfølgelig, men dere har ikke lagt så mye merke til det. Hvis jeg tar og spør en gang til. Ser dere at det ble litt mindre? 3409. Hvis jeg spør en gang til da. 3400. Hvis jeg spør en gang til da. En gang til. Det der er sekunder. Det er såkalt det som kalles time to live. Det betyr altså hvor lenge skal den mellomlagres på serveren før han må gå ut og sjekke om den er endret. For hvis det var sånn at den mellomlagrende serveren lagret for evig, så ville det være veldig dumt hvis dabla.no skiftet IP-adresse. Da ville vi aldri finne igjen dagblad.no, og vi ville bli triste mennesker. Men denne vil da Dagblad ha selv bestemt hvor lenge det skal mellomlagres. Standarden er 1 time, og hvis man oppgir det i sekunder, så er det 3600. Så når den der nå kommer ned til 0, så vil DNS cache spørre, gjøre hele hierarkiet på nytt. Men så er det jo noen av de her tingene som er mellomlagret veldig lenge. For eksempel de som er ansvarlig for .no, altså den toppnivået der, den er sannsynligvis lagret lenger enn en time. Men det kan man finne ut hvis man vil, ved å gjøre navnoppslag der oppe. Skal vi se om vi... NS. Ser du at det var litt lenger? Nå spurte jeg om navnetjeneren for NO-zonen. Gudene vet hvor lenge det der er. Dere får dele på 3600 og får vite hvor mange timer det er, og så dele på 24, så får dere dager og så videre. Men dere ser at den går nedover med et sekund ennå. Så når den der kommer til null, så det der, altså den biten, mellomlagrer DNS-cache så lenge som det står der. Så husk på det, altså. DNS-cache er intelligent, eller mellomlagrer navnekjenere er intelligent. De lagrer det de kan så lenge som mulig. Så det er akkurat db.no at den bare husker en time, men navnekjeneren for NO husker den i en uke eller hva det blir. En eller annen gang så husker jeg det der, hva det pleide å være, men dere kan få gangen ut dere. Nei, men jeg har ikke tenkt å si noe mer, ja. Jeg tenker det fullt i skolten på dere. Jeg kommer til å legge ut obligen i ettermiddag en eller annen gang, så skal dere sikkert få lov til å fokusere på denne prøveeksamen i morgen, det er helt greit. Men når dere er ferdig med den, så må dere også sette av litt tid til serverdrift, ikke bare kose dere sammen med Kai. Okay?